Lewis Kolle. Og jeg har gjort alt dette. Og det kitsch. Det skal ikke være kunst. Kitsch motsatsen til kunsten. Ja, det tar lang tid å lage sånt. På den tavlen har jeg arbeidet i 6 måneder. Østerisk landskap fra Canton, fra nasjonalpark. Jeg har gjort en del nasjonalparksmaleri. For jeg er veldig engasjert i miljøfrager. Og har initiert også store utstillinger med nasjonalparksmaleri. Og det er nasjonalpark Hohe Tauern i Østerrike, over 3000 meter høyde. Nassbergerhytte, Wienerhöhenweg. Ja, men det skal man ikke si turistisk. Det er maleri. Stor, tidløs maleri. Takk. Jeg bodde jo på Senja en stund i Nord-Norge, på vakreste eien som finnes i hele verden. Og jeg gikk da mye på tur hver dag i et år. Og her er vi over bakspottene, Ashfjordene der nede. Men det er ikke så at jeg vandrer rundt og har bare inntrykk. Jeg har også mine egne følelser og tanker. Og under den tiden har jeg også malt i Wien, barokke mumier. Og de har jeg begynt å se i nordnorsk landskap. Og på en gang hadde jeg et påfunn, man kan jo ikke si idé i kitchen. I kitchen har man påfunn og ikke idéer. Ja, det tok vel 2 år å lage dette.
förberedd nu. Vi kan gott snacka efterpå om det finns frågor. Jag vill bara också tacka Ricardo och alla på Etsvik Konsthall. Ricardo, det är en galen, modig man som presenterar den slags. Da kann man ja weiter nicht vor, da ich war nicht Künst, da Kitsch etwa mein Meinung und Kitsch in der Mozart sind die Künste. Da war so Kitsch, war mein Redning, wo ich meinte, Künst auch den Tilanglöse Religion. Und jeg tror ikke på Künsten. Ja, so, da ist das ganz gut. Over 3000 meter i kanten. Da ser det så ut, men där har man en föreställning om österrisk landskap. Vi har mycket österrisk landskap med, också norsk och svensk landskap. Ja, jag hälsar alla välkomna.